17. Timotheus 4:8. Her stendur: Hianfra ligger gøymd til moin og en rattvise skruna, som Herren, en rattvise dømaren, skal djeva mer av hinnom deg. Og ikkje bara mer, men òsne i öllum tøymon som elskar hansara byrsting. Stendur at han skal byrstast for ærefyr for tøymon som vanta etter honom, boja etter honom, vanta han. Her stendur til at Paulus skal få en rattvise skruna, men ikkje bare han, men òsne de som elskar hansara byrsting, til tøy han byrstest. Love his appearing. Til hans fyrra koma, til hans sødna koma, til han skal komme atter. Og han skal komme atter etter okkon. Det sier han i Johannes 14. Jeg færre bortstrett fyrrøkene stedeltikkere, og ta i heve fyrrøkene stedeltikkere vil komme atter. Jeg møtteka tikkun til moin. Så sier han, fyrir at her som er i her med tid øsne vera, han kommer atter et møtteka okkon til soin. Akkurat som tar du først at avhånda badnen kjadder av badnager. Du først her til, du kommer ut til døgn, du teker det opp i armene, til ferdig bilen, så ferdig heim. Sålasen er jaua Jesu år, at han kommer atter og møtteka okkon til sin kjols. Og hvordan livet du? Livet du som om det kanskje omgant skal hente, at det bare luftkasteller, så er du ikke en av tøymen som vantar etter honom. Han skal byrstas for ærefyr, for tøymen som vantar etter honom. Og de skulle få en rattvise krone til som elskar hans byrsting, da hun saman, vantar etter honom og elskar hans byrsting. Reis du for hans byrsting, så måste du få rannsaka det. Tog at vi som har alltid hugt etter og løyta etter hans byrsting, og liv okra liv som at det kan delta øynast som alt kan grude på. Alt hitt er bagateller. Alt etter gjeriska. Nå vi har haft nøsen opp etter. Og så kvar som vi har sett hese tingene henda mer og mer, enda til tegnene, så har vi hugt så litt opp høyden okkara. Til at okkara endeløsing narskast. Elskar du hans byrsting, eller reis du for hans byrsting? Vantar du etter honom, eller hugsa du slett om det? Du kanskje eggvast vi, reist, så er det ikke rett. Men det kan være et godt og rett begynnarpunkt, men du kan ikke stande her. Hvis du bøyer din knø og gjottar dine støver for Herren og ber han om fyrirgjøring for at du ikke vil liva som du åtte, men du er i trunna ganske, men du er utrygg og du er bengen. For i bøn til hans herre. Tåsa vi han i bøn. Si tunna støv vi han fyrirgjøva der tunna fleggvhøyd og kanskje tunn kulta. Så du skal alltid bare si akkurat hvordan du hever det vi Herren. Det er nyttar omgang til å spille komedio. Du måste være ærlig. Og så teker han de herfra. Og det stender også når vi løste oss til husmøte at Jesus tåsar om atkomsten at du skulle bia alt tog fyrir at vi med å være råkna i verdir at komast undan ödlenhet som skal koma. Ödlen rævliga trångten som det stender om at man har holdt for å finnes det hjørnet til at hvis Herren ikke stittet av det ene, så var han ikke holdt frelst. Det var han ikke bjergaver, så levde han ikke folk. Og Isaiah 24 tåsar om sørste det at fått skal være etter av folket. Det er et størst folketap. Det er fått etter av folket. Og det er en svar trångt, det er en trångt verje nøkker nekken til være. Ta.
Ta vil man ikke være hjørne. Og jeg vant det etter honom. Dagliga. Og jeg gleder meg til å søke Kristi det, og jeg elsker hans byrsting. Det kjennes godt i hjertet, det har man fri vid. Og til tess måste du dagliga halda slattbår vid Herren, og som man sier, bia alltid. Og bia alltid. Ja. Jeg kan vite om jeg finner det her. Ikke Matteus 24, ikke Lukas 13. Nei, Markus 13, så det Lukas 16, ja. Nei, Lukas 21. 21, 36. Vætje tog og bygge alltid. Bygge alltid. Etter med å være råkne i verdir å komast undan öllum hesum tingum vi skulle henta, og standast framme for menneskesinnen. Standast. To stand. Å være standande. Det vi trygg og hans har fullgjort av versk. Men allikevel så skulle vi halda okkur. Og halda okkur klar. Og halda okkur røyn. Og i bøn få alla pletter vaskar av Jesu blod dagliga. Som vi sier, halda røntbord, halda slattbord ved Herren. Og bia alltid. Og elska hans byrsting. Men samtidig alls ikke løyta okkur sjálv. Vi løyta av Jesus Kristi fullgjørda versk. Han har endurkjøpt okkur, endurløst okkur med sin dyrrebær blod. Det det som alt kviler av. Men til å krøtja okkur i hand, halda fast vid hand. Så er det us herdes. Var nek som hadde dolka klær i søyne. Det hadde åpenbart ikke finnes det vaska i atter. Det var somme som hadde ikke hadde dolka klær i søyne. Det var sett det aller fleste hadde. Og de som ikke hadde dolka klær i søyne, de som hadde røynklær, ikke hadde dolka deg, de skulle genga ved Jesus i kvitton. Ja. Og enklun til kyrkjen i Sardes skriva, hesen ting sier han i hever hinna tjei andar gods og hinna tjei stjøtnur. I voidverktøyne at du hever navn av at du livist, men er steigur. Vi er orvekjen og styrk deg tingene som er etter, som er at dodja, til de har ikke funnet versen som er fullkommen framfor god. Minst du til hvordan du hever tidser i møte og hørt og holdt fast og vende om. Jesus sier vi omvendt folk å vende om. Så omvendingen er ikke et øyngengs. Og dette er ikke en annen dispensasjon. Dette er at når Jesus er ferdig til himmels. Om du ikke først av veka vil komme av til som tjauer, og du skal ikke vite hva tog med vil komme i til. Du hever nokkur få nøvn sjålt i Sardes, som ikke hava dolka sine klæger. Og tar skulle genga vi mer i kvitton, til tar tess verdir.
bygge alltid, at det med å være råkner verder, at kommast undan til nesum. Det er ikke alt som er råkner verd at kommast undan, slepp undan, trångden som kommer. 5 bruar må ikke slippe inn, og 5 vil etter. Hvis du ikke hever, og hvis du ikke heldur nu, i høver vantar herran, det her, du bare spottar etter deg, så void her til drumper. Den avvisa bruar må ikke, avvisa jomfru. Hvis du ikke elskar hans byrsting, hvis det er noe du øttast fyrir og øttast iver, så er det ikke rett. Så er det ikke rett. Tog min avhøytan til en kvann affæra bia. Det har hans atterkomma bort hjørnet.